Tenker du at det med å ha for eksempel solceller og lokalproduksjon er et pre i kampen om leietakere fremover? Ja, det tenker jeg, og det føler vi allerede på en måte har fått litt svar på. Og vi har en veldig stor andel elbiler i garasjen, for vi har en kunde med veldig mange elbiler. Når vi kunne fortelle de at her planlegger vi og har i bestilling et solcellanlegg som vil kunne produsere den strømmen dere skal lade 30-40 elbiler med i året, så var det for de et veldig pre i deres beslutning. Du har jo sagt at det er kjekt å ha solceller på taket. Ja. Hva er det som er kjekt med solceller? Nei, altså, en ting er jo da å produsere strømmen. Det er en ting, og så er det jo det holder måsen vekk også. Jeg trodde så det var et sånn attraktivt hotell. Nei. Bergen kommune har jo nå i den overordnede planen at alle takflater skal benyttes, og i hovedsak som grønne tak. Og for oss er vi jo ikke i tvil om at vi vil foretrekke solcellanlegg fremfor grønne tak, for vi får mer ut av det på den måten. Mm. Men jeg er nok litt spent sånn, i kommunal saksbehandling, da, hvordan de vil se på det valget, for det er i realiteten et valg du må gjøre. Og det er jo målfestet 65 megawatt med solceller i grønn plan 2030. Heldigvis. Så her er det viktig at BKK går opp veien, for det er en aktør som dere som kan gjøre det. Og så kan vi gjerne sagt følge etter.